Ah, Nemesis. Det er jo den perfekte atmosfæren. Du har klaustrofobi, paranoia, rett og slett aliens som brettspill. Hadde de bare hatt lisensen da, selvfølgelig. Så det spillet her har jeg snakket varmt om flere ganger, og det er ikke uten grunn. Men visste du at det finnes flere utvidelser, og til og med et helt nytt Nemesis-spill? Velkommen til Brettspill med Takras. I denne episoden her så skal jeg snakke om Nemesis. Men kanskje aller mest om utvidelsene som spiller, er de verdt å ha. Hvis du ikke kjenner til Nemesis, så handler det om følgende. Det er fremtiden. Et romskip er på vei tilbake til jorda. Ferden er lang, og skipet må reise i sånn hyperfart. Ulempen med det er at alle må legges i dyp søvn i sånn trygge sovekapsler. Hvis ikke du er i de sovekapslene, så vil G-kreftene fra hyperfarten drepe deg momentant. Så noen enkelte av mannskapet våkner. Noe er galt. Det ble sånn hastevekka, og fortsatt litt sånn groggy, så det husker ikke helt hvor ting er i skipet. Men, bare for å gjøre ting verre. Foran dere så ligger det sånn maltraktert lik. Ja, verden som skjedde her da. Men uansett, dere er vekka for en grunn. Dere må finne ut offer dere fortsatt er på vei til jorda, og om det motorene virker. Eller må dere det? Hvorfor blir akkurat dere vekka opp? Kanskje akkurat du er så lojal mot selskapet som eier skipet, at du gjør alt de ber om, som for eksempel å ødelegge skipet, sørge for at noen spesifikt ikke kommer hjem i livet, sikre et eksemplar av noe ukjent og farlig. Uansett hva grunnen er, så må dere jobbe sammen for å klare det, inntil du innser at du har klart å gjøre det du kom for å gjøre, og da kan du på en måte ignorere resten og begynne å sikre din egen overlevelse. Så det er et sånt samarbeidsspill uten forrædere, men ingen bryr seg egentlig om hverandre. Du bryr deg kun om deg selv. Men du må hjelpe. Og alle tenker akkurat det samme. Så jeg elsker hvordan Nemesis skaper sånn veldig god stemning med stadige utfordringer og ikke minst fortvilelse. Så hvis du overlever spillet, så kan du se på det som en bonus. Stort sett så dør alle sammen. Og det er gøy. Gøy å dø. Men grunnspillet, det er nok i seg selv. Masse variasjon, både i sammensetning av spillere, hva sånn hemmelige oppdrag du har, hvordan skipets rom henger sammen, hvordan rommet er sånn oppover seg, og så mye mer oppå det enda. Så jeg skal starte lista med sånn hardt fakta. Du trenger ikke mer enn grunnspillet. Men du har kanskje lyst på mer. Så da skal jeg prøve å hjelpe litt her, for jeg har nemlig prøvd alt sammen av Nemesis. Den første utvidelsen jeg snakker om utvider faktisk spillet. De andre erstatter et eller annet som er i spillet. Men ulempen med den første ting jeg skal snakke om er at det ikke er til salgs noe sted. Det må kjøpes brukt, og det heter da Aftermath Expansion. Så Aftermath, da fortsetter spillet etter man er ferdig med spillet på en måte. Så lenge det første spillet går ferdig og skipet er intakt, altså ikke ødelagt. Så skipet fortsetter for ferden sin mot hvor enden er på vei. Og mannskapet ombord de sover, eller er døde. Men et mindre romskip, sånn shuttle, de finner The Nemesis, som er der skipet, og dokker inn til det. Så nå er det et helt nytt mannskap, med helt nye oppdrag, som skal gjennom det samme brett som de spilte tidligere da. Og Aftermath innfører et sånn alarmsystem som tvinger mer samarbeid, og ikke minst så varer å spille mye kortere. Det tar under en time å spille Aftermath. Og det er jo veldig greit, så da kan du på en måte spille Nemesis som tar 3 timer, og så spille 1 time til, og så får du en helt ny opplevelse. Så jeg liker å spille videre på brettet, jeg liker ideen der. Men det jeg digger med Aftermath, det er at det kommer med helt nye karakterer som erstatter de originale karakterene, og de føles veldig forskjellige. Her kan du ta rollen som androide, som ikke kan bli infisert, men som går tom for strøm etter hvert. Eller en fange med sånn biomekanisk arm som kan rive av rør overalt og bruke som våpen. Eller en dusørjegger som har en utrolig nyttig bikkje, altså Laika, med seg. Eller en psykiater som ikke liker å være alene og liker å overtale andre karakterer til å gjøre ting som de kanskje ikke vil. Eller selveste sjefen, da, det CEO for oppdraget. En gammel mann som hjelpes rundt av en robot. Og den roboten har skikkelig slagkraft. Så karakteren alene, det gjør utvidelsen ja, verdet. Så det er så ekstra mye variasjon, og jeg synes alle karakterene er gøy å spille sånn. Så, en applaus til den.
I tillegg så kan du få tak i en ny karakter som heter Medic, sånn frittstående fra både Aftermath og alt annet. Jeg ikke helt sikker på om du kan kjøpe den egentlig, men hvis du får tak i den, så anbefaler jeg Medicen. Den veldig gøy å spille som. Den nyttig og unik, og ja, som egentlig alle andre karakterene. Så det Aftermath. Det en veldig fin utvidelse, men mest på grunn av karakterene som bare gøy. Så det Void Seeders. Den følte jo med oss i Aftermath, men denne kan du faktisk kjøpe i butikken. Så i tillegg så det masse figurer oppi her. Void Seeders, det en annen type kommevesener som erstatter de intruders som i hovedspillet. Så det en sånn utvidelse som erstatter ting, så du kan ikke spille med begge to. Disse monsterene fungerer mer som sånn Cthulhu Mythos. Ja, det ikke aliens lenger, det mer sånn skapninger som messer med syken din. For monsterene egentlig ikke her. De bare syner. Men de såpass reelle at du kan ta fysisk skade hvis ikke du håndterer dem. Det jo selvskade mest sannsynlig da, for du tror det monstre. Hvis ikke du bekjemper dem, så får du et problem. Etter at som spillet går, så blir spillene mer og mer gale, rett og slett sinnssyke. Men da taper du, rett og slett. Så monsteren her enklere å drepe enn i de andre utvidelsene. Men du må hele tiden møte en sånn psykisk utfordring her. Så dette litt mer sånn en annen utfordring i spillet. Litt mindre kamp, og litt mer fokus på utforskning og ja, psykologi på en måte. Jeg liker den veldig godt. Så da skal vi gå til noe helt annet, og det Carnomorph. Det en monstertype som jeg aldri ble fristet til å prøve. Jeg ga det ikke å male figuren engang. Jeg leste på beskrivelsen, og det virker som at alle spillene kommer til å dø veldig fort. Og det er en ulempe med Nemesis, det at noen kan bli eliminert av spillet. Så det her skal liksom gjøre at du dør enda fortere. Det frister ikke så veldig. Men det er ikke helt sånn, fant jeg ut da. Så monsteren begynner sånn smått. Det er veldig små figurer som går på rette. Etter hvert som de er der, så vil de begynne å konsumere ting. Lik, eller egg, eller andre monster, rett og slett. Og når det skjer, da vokser de. Og blir skummelere. Så før de andre utviklene, så kan du finne svakheter som hjelper deg å bekjempe monsterne. Her er det motsatt. Her er sånn, etter hvert som de vokser, så får de styrker. I samme måte som du fikk svakheter før, så får du styrker her. Det er litt ille, egentlig. Men hvis du for eksempel tar et lik eller et egg eller noe inn til laboratoriet, så kan du annullere den styrken da. Så det er jo veldig fint. Så det er helt klart en mye vanskeligere gruppe å spille mot det her enn de andre monsterne. Men jeg likte veldig godt hvordan dynamikken ble endret på brettet. Ting som forsvant og hvordan du bekjemper de. Så ja, det ble veldig, veldig positivt overrasket egentlig. Så jeg skal slenge inn en jubel for den også. Klapp, klapp, klapp. Men det var det for grunnspillet. Vi har liksom Void Seeders og Carnomorphs og Medicen da. Og Medicen funker også i det neste jeg snakker om, som Lockdown. Så det ble altså annonsert en hel oppfølger, Nemesis Lockdown. Nå var det ikke lenger ombord på et romskip, men på en planet, Mars. Der det en base, og i den basen så driver de forsker på disse romvesenene. Så bare for å gjøre det interessant da, det her du egentlig havner etter du har overlevd Nemesis. Jep. Noen fant skipet ditt på vei hjem til jorda, eller hvor den måtte være. Du trodde du var trygg, og du hadde til å sove, eller stakk av i sånn fluktkapsel. Men så våkner du i stedet for i sånn isolasjonsrom på en base på Mars. Deilig. Så noen av spillerne starter som overlevende fra Nemesis, mens andre starter som uvitende ansatte på basen, som bare gjør rutinemessige ting, sånn som hackeren eller vaktmesteren. Og selvfølgelig så går det galt. Monsterne slipper fri. Hvem kunne trodd? Så det er på nytt en kamp om overlevelse. Nemesis Lockdown har akkurat samme prinsippet som Nemesis, men et helt nytt galleri av karakterer. Og karakterene er det jeg liker best med Lockdown. De er utrolig unike fra Nemesis, og de spiller veldig på de nye mekanikkene som med her. Og mekanikkene, det finner jeg både bra og ikke så bra. Nemesis har egentlig nok. Du må lære deg dynamikken, du må lære deg symbolene, mekanikken, handlingene du kan gjøre,
hvordan monsteren oppfører seg, hvordan en runde går, hvordan en kamp funker, hvordan skipet kommer fram til mål, hvordan du kan ødelegge skipet, hvordan du kan vinne. Altså, det mye mer enn bare det. Og så kommer Lockdown da, som har nesten alt det samme, utenom det med motor og cockpit da, men det legger til mye ekstra. Nå har du strøm blant annet, og basen er indelt i 3 etasjer, pluss en heis som kan reise mellom etasjene. Alle disse 4 da, etasjene, og, eller 3 etasjene og heisen er 4 ting da, som trenger strøm for å ha lys og operere generelt sett. Så du har liksom en mekanisme for strøm som krever komponenter, og det krever forståelse på hvordan strøm funker, på hvordan du kan skru dem på. Ja, det er mye ekstra å tenke på allerede der. Monstrene som følger med i Lockdown, det er sånn flaggermus-ting, litt som i denne Pitch Black med Vin Diesel, de elsker mørket. Spesielle ting skjer i mørket, og det er en ny regel. Så hvis du har lys, så får du tilgang til en ny terning, så er det en ny regel. Strømmen kan skrues på, en regel der, og du kan til og med skru på enda mer, så enda en regel. Ikke nok med det, så har du sånne der cargo pods, eller fluktkapsler, som du kan rømme med. Men der er det også helt nytt system å lære seg masse tokens og timing og sånt noe. Og hva skjer hvis du prøver å rømme, og hva skjer hvis du feiler å rømme. Og i tillegg så har selskapet som eier denne basen her, de har en sånn nødplan. Og den planen kan bety at ja, du er trygg i isolasjonsrommet, eller du er trygg i en kapsel. Nei, du var ikke det likevel. Og den kunnskapen om det selskapets nødplan, den er ganske komplisert og litt sånn vanskelig å skjønne hvordan du skal bruke, om du skal holde tilbake informasjon eller ikke. Ja, den er litt sånn... Ja, så er det kunnskap. I base game, altså Nemesis, så kunne du lære den svakheten til monsterne, og da kunne alle den svakheten. Her så kan du også lære noen svakheter, men du må på en måte tjene opp kunnskapen til å kunne bruke svakheten din. Så selv om noen har lært svakheten, så betyr ikke det at du kan bruke den automatisk. Den liker jeg egentlig litt. Den gir litt mening. Men mer regler. I tillegg så kan du ha en sånn brikke på den kunnskapsskalaen som du kan snu opp ned. Og det er alt du gjør. Men det er alltid spørsmål, ja, hva gjør han? Nei, han gjør ikke mer. Men hva skjer? Nei, nå har du gjort det. Ja, og så? Nei, det er ikke mer. Jeg blir sliten bare av tanken på det. Men Lockdown prøver å gjøre så mye mer enn sin lillebror. Det fungerer. Jeg setter pris på det. Men det er for mye. Det er alt for mye å lære bort til nye spillere. Alt for mye å forholde seg til. Alt for mye dill og sånne små tekniske ting i reglene. Ja, så det jeg egentlig prøver å si, det er at hvis du vil prøve Nemesis, ikke prøv dette. Prøv Nemesis. Ikke Lockdown, men Nemesis. Det er så mye bedre der. Nemesis Lockdown, det er for de som har spillet Nemesis vanlig masse, og har klar for mer. Og i tillegg så har du jo disse monsterutvidelsene for Nemesis, som du kan bruke først, eller prøve først, og så kan du prøve Lockdown. Dette er på en måte det neste steget, tenker jeg. Det er vel ikke starte med Lockdown, det er det jeg prøver å si. Men det virker bare ikke ferdig utviklet. Det er så mye dill og små spørsmål og teknikaliteter rundt disse nye reglene. Det er gøy, men det er for mye. Men jeg skal bare gjøre litt en sånn... Ja, men samtidig en ja... Altså, bare hør på det jeg har sagt, og så kan du vurdere derfra. Nemesis Lockdown hadde jo også en sånn stretch goal-boks det også. Og der kom et nytt monster. Og det er en sånn soppemonster, om du vil. Den kan kun som stretch goal, som du ser her. Men jeg ser at på GameZone så hadde jeg en kopi igjen. Men før du løper og kjøper den, så vil jeg si at Cythrid, som ditt soppemonster her er, det er jo en gøy fiende å ha, eller monster. Men... Altså, første gang jeg spilte det, så spilte jeg på Nemesis Lockdown. Og det var så mye annet som skjedde, at jeg klarte ikke å få med meg om de var gøy eller ikke. De var på en måte i periferiet. Det var alt mye annet å tenke på enn de her tingene i tillegg, som bare var i veien. Men jeg spilte på hovedspillet, og de er mye gøyere der. For hovedspillet har så mye mindre ting. Det er et mer fokusert spill på opplevelsen.
Og da funker det mye bedre med den. Men jeg vil ikke løpt og kjøpt denne stretch goal-boksen her likevel, for den er mest egnet for de som allerede har hovedspillet med stretch goals, og har lockdown med stretch goals, altså denne. For denne her har veldig mye innhold som utvider Aftermath-utvidelsen fra hovedspillet, og Aftermath-utvidelsen er kun mulig å få tak i gjennom Kickstarter-prosjekt eller kampanjen de hadde. Så denne kan jeg ikke anbefale kun for Sithrids, egentlig. Det er litt for lite, men selvfølgelig hvis du vil ha en til monster-type å slåss mot, for all del. Så ja, jeg skal gi den en jubel på denne her. Den er bra, men bare vent med å kjøpe den hvis ikke du har alt fra før, og det har du mest sannsynlig denne likevel. Men ja, da var jeg til veis ende. Har du spilt Nemesis? Er du uenig eller enig med det jeg har sagt, så gjerne kommentere under videoen. Hvis du har andre henvendelser, så kan du kontakte meg på takras@takras.net. Ja, men det var det jeg hadde å si om Nemesis. Jeg elsker Nemesis. Tilbake til start. Der. Nemesis. Det er veldig gøy. Det er veldig uforutsigbart. Og hvis du i det hele tatt overlever, så er det som sagt bare en bonus. Og hvis du vinner i tillegg, ja, det er jo prestasjon. Du kan bare kose deg og sove godt den natta der, altså. Ok, tusen takk for at du så på denne episoden her. Husk å trykke på like og abonner og del med venner. Så ses vi. Ha det bra.